Ja, Tina? Ja. Først og fremst leder jeg med videre spillet i køppen og skjuler seg mot Kilhemne her på Utrøya. Takk for det! Og ikke minst, skal komme tilbake til denne kampen også, men ikke minst leder jeg med seg mot Vålerenga og Harge Sjama. Vi skal komme tilbake til den litt senere. Det blir altså 7-0. Hva tenker du om kampen nå i ettertid mot Kilhemne? Nei, det veldig bra å score 7 mål, så det jeg godt fornøyd med. Så slappet jeg dem lite, litt sånn småslur på slutten, men vi veldig godt fornøyd med å holde nullen og score 7 mål, så det bra. Ja, hva synes du om din egen innsats å spille på deg da, mot Kilhemne i dag? Nei, det ble ikke så mye å gjøre på bekken sånn i første gang, og så prøve å være med litt angrep. Ja. Så jeg er sånn passet fornøyd. Så fikk spille litt kant på slutten også, så det var ja. En av grunnene til at du får spille kant er jo at dere gjør to bytter som av debutanter også. Hva synes du om at de får lov til å prøve seg litt på A-laget? Jo, veldig bra. De har vært med oss på trening og gjort det sakene sine bra der, så fortjent at de får komme inn i køppen og får prøve seg litt på nivået her. Så jeg regner med at vi om noen år kanskje kan se dem etter hvert mer og mer på A-lagsnivå også? Ja, absolutt. De gjør sakene sine bra. Laget synes også å spille i kampen mot Kilhemne? Vi kommer til en del innlegg, og så er det litt slur på innleggene. Og så er det noen veldig fine innlegg som vi skårer på, så vi er noen fine mål vi skårer, så det er bra. Vi skal skru tida litt tilbake noen dager. Da var det proffhelg og superhelg i Oslo på Telenor Arena. Øen møtte Vålerenga. Det ble 1-0 til Øen. Hva tenker du om det opplegget som var, altså selve opplegget rundt, ikke kampen, men opplegget liksom rundt denne helgen? Nei, veldig bra for oss som kommer reisende opp dagen før og får trening og buss og får hotell og får optimal oppladning. Og så er det artig at alle kampene går på samme plass. Ja. Og får skjedd noen kamper og ja, veldig bra opplegg egentlig. Ja. Og så endelig da, så blir det en Øen-serie igjen i toppserien igjen. Ja. Det har vært litt lite av å stå med 9 poeng nå. Det har det. Men det var litt sånn klabb og bob i den situasjonen. Til slutt så samlet ærefyring av et skudd fra Ule som gjør at det blir 1-0. Hva tenker du om kampen og den scoringen nå i ettertid? Nei, når vi skårer først, så klarer vi som regel å holde ledelsen inn, så vi må bare fortsette å skåre først. Og så er det en godt slått corner, og så hjulet på rett plass, og setter kontakt i mål, så det er bra. Ja. Kampen ellers, jeg føler vi har god kontroll defensivt, og så er det jo en krigekamp hvor vi står høyt på dem og får dem litt ut av rytmen, og ja, litt lite sjanser begge veier, så det var på en måte litt første mål å vinne i kampen. Ja. På tidsdag som var, så hadde dere, du var en av dem som hadde med på en sånn ekstra-gøy med noen flatårsjenter. Ja. Hva synes du om det? Jo, det er kjempeartig. Det er givende for oss, og det så ut som det var givende for dem, så det var veldig bra opplegg. Ja. Nå er det en liten pause. Toppseriepause og sånn spillpause. Hva tenker du om å samle en liten pause nå? Nei, det blir bra. Få en god treningsperiode, og den skal vi bruke godt, og så skal vi forberede oss bra inn mot Kolbotn. Så blir det litt godt med noen dager fri i helgen. Ja, nå har dere jo videre i cupen. Har du noen dumme motstandere i neste runde? Nei, det har ikke jeg tenkt noe på. Vi tar dem i forbi. Ja, men da sier jeg nok en gang til dere med seier både mot Kilhemne og viderespill, og ikke minst mot Vålerenga. Og så tusen takk for intervjuet.